Fremtidskonferansen er 3 dager for alle elevene på Nordahl Grieg videregående skole, der vi løser opp alt av timeplaner og klasser, mikser elevene inn i foredrag og workshops rundt et tema som har som er viktig for fremtiden. Ja. Og ja, hvordan føles det å ha satt i gang alt dette her? Akkurat nå så føles det litt sånn der, nå er jeg litt sliten. Litt sliten. Men det er jo, hvert år så er det jo kjempegøy. Ja. Det er jo det, og i dag har jeg litt bedre tid enn jeg hadde i går, så i dag får jeg gått litt rundt og snakket med elever, og når jeg hører at det stort sett er god lyd rundt omkring, da blir jeg veldig glad. Det er jo forståelig. Ja. Hvorfor valgte du robotene kommer til tema i år? Fordi at det er en sånn utrolig utvikling på det feltet med roboter og kunstig intelligens akkurat nå. Og det begynte egentlig i fjor på våren, ikke utviklingen, men det begynte det å bli mer og mer skrevet om det rundt omkring i ulike medier. Jeg var på en del ulike foredrag om temaet, og så tenkte jeg dette må vi ta opp, for her går det så fort at det er helt reelt at roboter vil være en del av hverdagen til alle våre elever om ikke så veldig mange år. Ja, det går jo veldig fort med den utviklingen da. Mm. Men hva er det du ønsker at elevene på Nordahl Grieg skal sitte igjen med etter disse 3 dagene? Det er litt sånn delt. Det ene er det faglige. Jeg håper at de skal ha fått noe mer kunnskap om et viktig emne for fremtiden, at alle skal ha fått det, og at alle skal ha hatt noen litt flotte opplevelser, sånn læringsmessig. Oi, det visste jeg ikke, og det var spennende. Men så ønsker jeg også at det har en sosial effekt for skolen, det at vi mikser inn at folk som ikke kjenner hverandre fra før begynner å prate, og kanskje få noen nye venner, i alle fall noen nye å smile til hver dag. Og det synes jeg også er en kjempeviktig dimensjon, så det håper jeg også skjer. Men hvorfor synes du at det er så viktig å fokusere på teknologi? Fordi det er så enormt stor del av livene våre allerede nå, og det blir bare mer. Og hvis vi ikke snakker om det i skolen, hvordan skal dere da møte den fremtiden som er så full av teknologi, med en sånn kritisk, god, kunnskapsbasert forståelse av teknologien. Og ikke, i stedet for en sånn teknologiangst, eller et sånn der man bare konsumerer uten å tenke over hva som skjer. Jeg ønsker at dere skal være i stand til å ta i bruk teknologien på gode måter, på kritiske måter, og være i førersete for at vi skal få en god utvikling til beste for alle. Tror du grunnen til at veldig mange har teknologiangst er fordi at de ikke vet noe om det? Ja, det tror jeg. Jeg tror det. Men så tror jeg jo også at det er grunn til å være litt engstelig hvis ikke folk skaffer seg kunnskap, og hvis ikke de store debattene rundt de etiske sidene med dette her blir tatt, så er det jo grunn til å være litt engstelig, sant? Så det er derfor jeg synes det er viktig at alle vet noe om det, så alle kan mene noe om det og være med og bestemme hvordan vi skal ha det i fremtiden. Ja. Tror du det kan være noen farer ved så mye teknologi? Ja, det tror jeg. Absolutt. Hvis det kommer i hendene på feil folk, det ser vi jo allerede. Hvis det blir brukt på feil måter til ting som er til skade for mennesker. Hvis vi blir overvåket hele tiden og manipulert av dataprogrammer som vi ikke forstår selv. Store farer. Derfor må vi kunne mye, mye om det.